Takk, president. Jeg ønsker å starte med å gratulere oss alle med en borgerlig flertallsregjering. Jeg ser frem til at vi skal kunne bruke denne salen fremover til å diskutere og vedta viktige politiske saker som skal sikre oss et trygt og bærekraftig velferdssamfunn, og at vi får flertall for en politikk som bidrar til at det kan skapes flere arbeidsplasser, som gjør at flere får arbeid, og at flere inkluderes inn i samfunnet. For meg som politiker er det å være i kontakt med dem som skaper arbeidsplassene, og dem som rammes av politiske vedtak i denne salen viktig. Og jeg får et helt annet bilde, president, enn det skremselsbildet som spesielt Senterpartipolitikere sprer om seg med. Sist i dag morges så hørte jeg Slagsvold Vedum på NRK Nordland som hardnakka påstår at bygging av utenlandskabler er skyld i at strømprisene øker. Fagfolk fra NVE påstod i akkurat det samme intervjuet at utenlandskablene var viktige for norske forbrukere og for norsk industri. Det har vært greit om Vedum har tatt med at det var hans egen nestleder, daværende olje- og energiminister Borten Moe, som skrev under på avtalen om bygging av utenlandskabler. Nei, han fortsetter med sitt polariserte debattnivå. President, videre så hører vi fra Senterparti-representanter som reiser rundt i landet at EØS-avtalen, nei, den kan vi bare skrote. Forrige fredag så besøkte Elke Monselsa Nordic i Rana, bedrifter som til sammen sysselsetter flere hundre ansatte, og som er en viktig arbeidsplass i regionen og for landet. På møtet deltok også tillitsvalgte. Både fra ledelsen og fra de tillitsvalgte så var beskjeden klar. EØS-avtalen er helt avgjørende for å sikre konkurransekraft og sikre arbeidsplassene. Til og med det å så tvil om avtalen kan tru denne industrien, uttalt både direktør og tillitsvalgt. Men nok en gang hører vi at Senterparti-representantene synes så vidt bedre å fortsette å spre sin uenighet rundt EØS-avtalen, og dermed med på å skape usikkerhet om viktige distriktsarbeidsplasser. For ressursfylket Nordland, som i stor grad baserer sin aktivitet på eksport nettopp til EØS-landene, er glad, president, for at regjeringsplattformen slår fast at EØS-avtalen skal være bærebjelken for norske arbeidsplasser og verdiskaping. Et annet viktig område, president, er den fantastiske samferdselssatsingen som skjer også i nord. At plattformen så tydelig viser at dette skal fortsette fremover er bra. Regjeringen ser sammenhengen mellom samferdsel og næringsutvikling, særlig i Distrikts-Norge. Dette er viktig ikke bare for næringsliv, men også for at folk skal komme seg trygt frem, uansett hvor det måtte være. Helt avslutningsvis, president, så er jeg veldig glad for at samarbeidsavtalen også er klar på at Altinn skal videreutvikles som plattform, nettopp for å fortsette satsingen på forenklinger for næringslivet. Takk.